alle sammen, dette er Karoline, og jeg er her med en splitter ny video, igjen etter en god stund nå. Det kan hende kommer ut litt sent, den er kommet ut sent hvis jeg har med det klippet her hvor jeg sier det. Og ja, i dag er det valentinsdag, en overvurdert dag, sett fra min side i hvert fall. Det er jo egentlig en vanlig dag, sånn som i går, sånn som i morgen. Sånn, det er bare en dag. Og så er det heller ikke sånn at det bare er en dag man liksom kan gå på en date med kjæresten sin. Det er jo alle andre dager i år også. Man drømmer kanskje om at det kommer en mann eller en gutt på døra og inviterer deg med på en fantastisk date med litt blomster. Og under middagen så gir han deg enda mer blomster, sjokolade og bamser. Attpåtil så spanderer en fin middag til deg, altså. Og enda mer sånne overdrevne romantiske saker og ting. Jeg tror egentlig at det bare er så stort på filmer og serier og bøker og at the reality. Men ikke vær fortvilet, for noen dater går nok ikke akkurat så super romantisk. Du kan trøste deg litt med at noen dater kanskje ender sånn som det her. Og under middagen så sitter de bare på hver sin telefon, dings og bungs. Og en bryter stillheten med å si: fint vær i dag, da. Det er litt kleint, ja. Det er en ting du må love meg om du ikke har en date på valentinsdagen. Det er at du ikke gjør det her. Se på en romantisk film, griner, spiser yoghurt og sier noe som: alle andre er ute på en perfekt date, mens her sitter jeg alene og blir feit på yoghurt. 1. Alle andre er ikke på date. 2. Ikke alle er på en perfekt date. Hva er egentlig en perfekt date? Og det jeg visste i stad, det var kanskje litt vel mye. 3. Du blir ikke feit av å spise masse yoghurt en dag, og uansett så er det ikke noe ille med å ha litt fett på kroppen. Det er tvert imot nesten litt bra å ha fett på kroppen. Eller det er bra å ha fett på kroppen, man må ha fett på kroppen. For all det, hvis du har lyst til å gjøre det, så vær så god. Ikke noe ille for meg, liksom. Going, yeah! I hvert fall, jeg skal til Katrine med mine bestevenninner og se på filmer, og så skal vi lage pizza. Og det tror jeg vil bli en super time. Jeg anbefaler å gjøre det. Og hvis du er helt imot valentinsdag, så kan du bare gå i kjærlighetsstreik. Eller du kan finne en random person på gata og si at nå skal vi på date. Jeg skal love deg at vi blir like, eller kanskje enda mer kleint enn den der å, fint vær i dag da, daten. Eller en fin ting å gjøre hadde jo vært om man liksom lagde sånne brev som man skrev masse fine ting på, og ga til enten masse randoms, eller til de aller nærmeste. Valentinsdag handler jo ikke bare om kjærlighet til en kjæreste, men kjærlighet til alle som man er glad i. Men kanskje det aller beste, eller den forrige tingen, er at du bare blåser hele valentinsdagen og later som det, eller tar det som det er en vanlig lørdag. Så det var min valentinsdag-video. Håper dere likte videoen, som jeg sikkert har sagt alt sammen med det. Vi snakkes forhåpentligvis veldig snart. Kom med video i del hvis dere vil. Vi tar oss, ta det!